Og det var jo en del av pakka som, altså, Odd fikk jo julepresang av Lillestrøm hvert eneste år. En eller annen spiller som ikke de ønsket å ha med seg, som de bare sendte til Odd for slik og ingenting. Altså, det startet med Magnus Myklebust. Fikk jo ordentlig karriere i Odd. Så kommer Anders Rambeck hjem igjen fra Lillestrøm. Ja. Så kommer du, og så kommer Simen Brenne. Og så kommer... helt riktig. Mm. Og så kommer Lasse Eriksen. Ja. Ja, Lasse kom vel kanskje etter meg, eller? Ja, ja, jeg tror det var året etter. Ja, ja, året etter, ja. Altså, fast hvert år fikk vi en nydelig julepresang av Lillestrøm. Hvor har det blitt av de presangene? Å få Lillestrøm på banen igjen og sørge for julepresangene. Nei, altså, jeg sier det var vel mange, altså alle de du nevner der, og ble vel på en måte også stamspillere i Odd. Absolutt. Altså, så det er jo artig at man på en måte hadde en ring som var fungerende også, da. At man ikke bare tok over vrakkod som på en måte ikke ga noe tilbake til klubben. Ja, Lillestrøm var jo farmeklubben til Odd på den tiden der. Kanskje vi må ta opp det forholdet igjen. Nei, det er interessant, det sier jeg. Også var det jo bra for Odd når Lars Kristian kom også. Da fikk vi jo fotballfru, og det ble jo litt best, altså det.